Ja, Alfons Samstedt, 2 dager til ny heimekamp i Eliteserien. Også det er en viktig kamp i toppen av tabellen der. Hvordan er det med deg noen dager før kamp nå? Jeg er frisk og spent for kamp, som du sier, viktig kamp. Og det er ikke så mange kamper igjen nå, så hver kamp blir viktig herfra. Ja, i Eliteserien er det faktisk bare 3 hjemmekamper igjen, så det går mot slutten nå. Og hvert poeng teller. Jeg regner med at selv om du og resten av lagkameratene dine ikke er så glad i å snakke om gull og den type ting, så er hvert poeng ekstremt viktig fremover nå. Ja, det er jo 3 poeng til å spille for i hver kamp, og det som flere poeng vi kan ta, det som nærmere man er der, men som du sier, vi snakker ikke så mye om det. Vi tenker på prestasjon, og jeg tror vi skal forholde oss til det. Det er sikkert lurt. Men prestasjonene, dere gjør det bra for tida, og det gir også resultater, selvfølgelig. Hvordan føles både kroppen din og spillet ditt for tida? Kroppen kjennes bra. Jeg føler jeg er såpass bra trent at jeg kan spille 3 kamper i uka uten noe stort problem. Man kan jo dra på seg litt småskader her og det, få en smell eller noe, men jeg føler at jeg kan mobilisere for hver kamp. Og i forhold til spillet mitt, jeg synes jeg tar steg. Jeg jobber med visse saker inne på banen og utenfor banen. Og ja, her får du tillit til å prøve det du vil bli bedre på. Jeg føler at jeg tar steg i de kampene jeg spiller. Ja, både mot Roma og Molde så gjør du jo 2 veldig gode fotballkamper da. Er du i din livsform? Ja, kan man si. Jeg er sikkert i mitt beste fotballform frem til nå. Og det blir spennende å se hvor mye bedre det kan bli, men jeg tror på at jeg kan ta flere steg nå. Ja, du søker stadig utvikling, det er bra. Hvis vi snakker litt om det med å utvikle seg da, det er noen måneder siden Glimt møtte Sandefjord sist i en fotballkamp som ikke var spesielt bra, ble et 1-0-tap på bortebane der. Jeg regner med at du og lagkameraten din er revansjelystne fra den kampen. Ja, man har jo lyst til å vise frem at vi har mer energi, mer samhold og kraft i oss enn hva vi visste i den kampen. Vi kom ut litt slapp og fikk ikke i gang vårt spill, og de fikk jo nesten dominert kampen i store deler. Og det er kanskje ikke den kampbilden som vi er vant med. Men jeg er litt på sugen på å vise at vi kan prestere mot deler også. Ja, for den bortekampen mot Sandefjord var jo i en, ja, hvis man kan kalle det en dårlig periode da. Hvis dere har hatt en dårlig periode i år, så var det vel da kom et par tap der, og litt tungt også ute i Europa med tap mot Legia der. Føler du at det er mer energi og mer positivitet inn i den kampen her mot Sandefjord enn det var sist? Ja, jeg føler det. Akkurat da var det var ting som kanskje ikke satt helt. Vi slet litt med pressen og sånn, nei, bare sånn connection mellom spillere. Men jeg føler vi har fått de tingene mye bedre på plass nå. Så jeg gleder meg til en spennende kamp på søndag. Ja, det blir det. 2 jevne oppgjør i fjor også mot Sandefjord, så det er et lag som står godt imot angrepsspillet til Bodø Glimt i hvert fall. Ja, de jobber hardt, stenhårt, og har mange spillere som er flinke med bollen. Så ja, i sum så blir det en vanskelig kamp, tror jeg. Men hvis vi står i det og spiller med vårt DNA, så da har jeg tro på at vi kan få noe til. Du er motivert til å gå ut og dominere den kampen og ta 3 poeng. Ja, det er det. Lykke til. Takk.